Velkommen til torsdag. Jep. Det er torsdag og vi er ute og trør på akkurat samme plassen som i går. Vi tenkte vi skulle ha en reprise på gårdagen, med unntak at i dag er det dårligere vær. Neida, vi skal trå oss en liten snartur nede på Ness. Akkurat sånn som i går. Når vi har gjort det, så skal vi til Prestøy og hente posten. Også akkurat sånn som i går. Jeg tror vi har kommet litt lenger frem når vi begynte å prate om leddplager og... Hva det var for noe? Gangsperre var det der du pratet om? Ja, sånn var det. Men i dag skal vi ikke prate om de tingene der. Men det vi skal konsentrere oss om er rett og slett bare å spreng utover. Få gjort unna denne turen så fort som overhovedet mulig. Spreng tilbake igjen før flomålet kommer. Og vi må gå lange omveier. Og så skal vi fremst til Prestøy. For det at posten må hentes. Vi er kommet oss hit. Vanligvis vi bruker hit. Jeg kan gjøre et raskt 360 grader her. Så vet vi hvor hit igjen, i hvert fall for oss som er lokale. Vanligvis bruker vi å stoppe med det som vi kaller for den gule lagune. Men det var så mye vind der at jeg gadde ikke begynne å knøvel. Jeg har med ekstra mikrofon, men nå må vi begynne med kabel og alt mulig sånt. Jeg må jo nødvendig. Du vet oss vikinger og kabling. Nei. Ja, får vi nok fike, så går det greit. Ja, det er en annen sak. I hvert fall, uansett. Det vi skal gjøre nå, er å komme oss til neste vannhold som vi er rett borti der. Vi bruker å ha en liten stoppepause der for å se i vær og vind, og ikke minst til utsikten. Akkurat i dag så driver vi også på å stresse litt for å komme oss før floa. Jeg nevnte kanskje deg i sted. Ja. Men det blir veldig fort, veldig... Veldig fort, veldig vått her. Jep. Og da resulterer de borti... Borti der så må man gå en svær omvei. En svær omvei. En liten omvei. En tungvint omvei. En tungvint omvei er mer en, ja, irriterende omvei. Så i stedet for å stå her og prate, så begynner vi bare å skli litt mer. Jeg tror jeg har fått snu på linsa. Ok, det retter seg selv. Linsa på en GoPro, hvis du ikke vet det, har en sånn beskyttelsesgreier, og den er hydrofobisk. Hvis du ikke vet hva hydrofobisk er for noe, så kan du google det. Jeg kan jo også si rett at det er... Den avskyr vann. Den preller av som vann på en gås, ikke det du bruker å si. Jeg er ikke sikker. På en gecko. Gecko. Preller av som vatten på en gecko. Hver gang hun kakker i meg etter andre, så skvetter jeg. For at vanligvis når vi er på ture, spesielt hvis jeg har kamera fremme og sånt, så er hun helt stille. Altså, Birgitte var det du skulle ha heit. Hvis du er gammel nok til å forstå den, så vet du hva jeg mener. Men... I hvert fall, jo da, som vann på en gecko. De er også hydrofobiske. Ja. Av natur. Den er ikke av natur. Nei, den er laget sånn. Kan vi jakke 3 meter, og så stopper vi. Vi skal komme oss videre, og så kakker vi på igjen. Vi har akkurat kommet oss i gapahuken her. Har stoppet og hatt en liten matbett. Vi har en liten nistepause. Ja, og bestående i tur. Det vi bruker å ha på tur. En ja. Halv muslig bar hver. Og ei og ei. Elgkule. Hva skal jeg si Anne sine elgkule? Også såkalt snikkerskule. Anne sine elgkule, mye mer. Det vi skal gjøre nå er å fortsette i den retningen der, før vi snur vår hele veien tilbake i den retningen der. Ja. Og været har øket på intensitet. Ja, litt grann. Hva man sier. Det har vært litt fuktig å gå. Ja, det har vært det. Skikkelig med sklett som kommer og klistrer seg på absolutt alt av kløya her. Og stekk i ansiktet, ja. Ja. Så nå gjør jeg et stykke å gå den veien med. Vi er rett i trynet, for vi kan snu og gå andre veien, da blir det likvar. Da blir det litt likvar. Vi har våt over på ryggen også. Ja da, blir det jevnt. Ja, ja, ja. Jeg tror faktisk jeg er tørr på ryggen. Jeg er faktisk våt på, det er ikke våt, jeg er tørr på i bukseområdet. Ja? Ja. Ikke våt på kneene eller lårene eller noe. Ja, det er jo noe nytt for deg da. Hun har slet med å bli våt. Jeg er faktisk våt nå, men jeg har Gore-Tex-klær på meg, så jeg forventer ikke hun med tørr. Veldig gamle Gore-Tex-klær også. Nei, ja. Jeg har mine tvil på at ny Gore-Tex er noe mer. Patentert er patentert. Ja. Men vi får se. Vi er kommet oss et lite stykke lenger, og jeg tenkte jeg skulle snu kamera og vise. Vanligvis så kommer vi gående fra den kanten der, og går den veien der. Og så gjør vi da det samme på retur, naturligvis, bare motsatt retning. Men her er det flødd over. Så det vi må gjøre er at vi må gå en omvei bort gjennom her, og så bort gjennom
der, ja, vi går litt lenger opp da for å få litt mer trening. Men det her har aldri vært et problem. Vi har gått der nede på Ness. Hvis jeg sier hundrevis av ganger, så er det ikke overdriv. Jeg har aldri vært borte at det har vært flo over her. Og det er antageligvis noe vi blir å undre på i tida som kommer. Ja, det er bare spørsmål. Det er ikke overdrivet at vi har vært hundrevis av turer. Nei. Jeg skulle kun si, sikkert ha sagt tusenvis av turer. Jeg kjenner noen feil folk på det, så også må gå rundt. Men i hvert fall, hvis man begynner å si tusenvis, så er det kanskje å ta litt vel hardt i, men hundrevis. Ja. Og det er ikke en eneste gang. Jeg vet vi har vært på full flo, for vi har suttet og timelapset flo. Ja. Nå har vi vært på det høyeste når månen er full måned. Nå er det, i går var det 8% vekst i gibbus. Hva det er på norsk vet jeg ikke. Vekstende måned i hvert fall. 8%, så det var nesten ny måned. Så det, jeg skjønner ikke dette. Og her ser du. Her ser jeg. Ja, ja. Vent, ja. Så spent. Jeg venter på sjåføren. Jeg tror kanskje du var spent på at vi fikk start, eller ikke? Jeg regner med de lydene der, for vi hører det veldig godt, men jo, vi fikk start. Og godt var det, for at ute var det pika det kaldt. Men da ser det blitt plussgrader her nå, en pluss. Så betraktelig varmen, og jeg husker ikke hva temperaturen var nå, men jeg har allerede stått på skjermen. Temperatur range. Rekkevidde, nei. Ja, range er rekkevidde, men temperatur... Stigninger, ja. Temperatursenginger. Ja. Temperatur, etter en temperatur. Hvordan temperaturen har vært på turen? Ja, fra til. I hvert fall, så var du fornøyd med turen. Jeg var stor fornøyd med turen. Mer enn vanlig. For at, det er sjelden til aldri at jeg ser henne entusiastisk på tur. Ja, dette var en av de. Og så jeg lærte noe med nytt om det, men jeg kan komme tilbake til deg. Hva var du så entusiastisk på? Det var ørn, det var masse ørn. Jeg tror det var 5 ørn vi så på turen. Ja. Først så vi en med Kubergården, og så vi 4 borte med... Nesorden. Ja. Rundt om der vardagen. Ja. Jeg tror de har fått seg noe, fanget seg noe for de landet. Og de for å sirkle rett over høyet på oss. De sirkla seg rett over høyet på oss, så vi så øynene på det. Jeg tror ikke, altså, for min del, jeg har nært ørnen før i tiden, når at vi helt på med sånne type fotografering og sånt. Men det var din første tur så nært. Ja. De var jo, ja. Så vi vet hva vi skal gjøre i sommeren, og skal vi prøve å se at jeg får ta det om her på nær kontakt med ørene. Er vi heldige så ser vi jo grav og elg og sånne ting. Så heldige, vi har et kamuflasjetelt som skulle settes opp i hele fjor. Men vi var sjuk på sommeren. Ja, det ble vi nå også. Altså, jeg tenkte å sette et høsttelt. Men hva var det jeg skulle komme tilbake til? Når jeg var liten, så hadde jeg en litt ørliten forbi. En pitteliten forbi mot mus, jetfly, altså sånn fighter jets. Og ørn. Livrær. Såg jeg ørn eller fly, så stranget jeg i andre retning. Jeg tror det siste du trenger å være redd for her omkring. Jeg vet det. Jeg vet jo, det er ikke farlig. Jeg kjenner for meg for litt sånn frekk i bakken. Så til plukker råttene at vi parkerer bilen helt opp med trappa. Vi gadde ikke gå de ekstra få meterne som var. Neida, vi er igjen med at vi uansett skal gå igjen ganske så straks. Vi skal brenne og bytte. Så gadde vi ikke å parkere i garasjen, for det var noe heller unødvendig, synes vi. Men vi skal inn og bytte, så ses vi. Klokka er blitt 15.50. Vi er kommet oss inn, fått bytte av kleder og alt mulig sånt. Yes. Og vi skal ut igjen. Vi skal ut igjen. Vi skal og går. Men først så har du et par sko stående der i Gore-Tex, så det jeg lurer på er jo, hva er de
Hva er det som er problemet med skoene, og har det noe med Gore-Tex å gjøre? Om det har noe med Gore-Tex å gjøre, vet jeg ikke. Mm-hmm. Men de her skoene ble kjøpt i 2020 på XXL. Det var tydeligvis noen sko som var laget et samarbeid mellom Alpha og XXL. Det er Van Core Gore-Tex Womens. Jeg har vært veldig fornøyd med de her skoene frem til... De har vært potte tatt, kan man si. De har vært 100% tatt frem til i år. Og nå, det var ikke mye vann vi ute og gikk i dag, men det var nok til at jeg ble våt over hele dette området på foten. Ja. Og da har jeg begynt siden vi var ute i uværet, når det har vært vått. Når vi var nede på Molloen? Nei, når vi var med Vardagen i uværet. Ah, ok. Så, ja, det er så vi filmet. Ja. Og skuffet, så jeg begynte å ta kontakt med Alfa. Min erfaring med Gore-Tex er det at Gore-Tex er noe skit. Det er, skal være så bra, men ja, under vanlige lett bruk er det greit. Men ikke stol på Gore-Tex. Nei, så jeg ble veldig... Altså, de er 2 år gammel, og de har vært mer eller mindre brukt i 2 år. Så jeg er skuffet. Det er kun turbruk da, det jeg snakker om. Ja, jeg hadde de på, men jeg må ikke sny også. Men... Ja, ja, jo, men det begynner det samme stort sett. Slitasje der, ja. Veldig lite. Så, altså, Gore-Texen skal jo være, altså, det er jo bare en plastmembran, ikke noe annet. Altså, Så noe må ha skjedd her, at det er diabetes, for jeg ble våt på føttene, og det var ikke noe artig. Det som kan skje med Gore-Tex, er det at membranen kan punkteres, og da trekkes det inn, men det var rart at det var på begge skoene. Ja, og det er begge skoene, og det er kun i det området her. Mm. Altså, det stoffet altså, som går rundt sånn. Vi har jo gått i langt våtere vær enn det vi hadde i dag. Ja, altså, bare når vi gikk opp på salen, så gikk vi jo nesten vassa til knia den enkelte plassen. Ja, på de har jo vært tatt hele tiden. Så, det var skuffende med de da. Jeg trenger nye sko. ASAP, for det at selv om at vi går ut en tur på Ness, som er veldig lett terreng, en sommerdag der det var sommer og sol i maksimalt en vekke her omkring, så kommer det til å være pestvått, for det er myr. Jeg har behov for vanntette sko. således, da var det bare å komme ut igjen. Og ikke minst inne i bilen, for det er nedbør og kaldt og noe sånt. Jeg måtte bare være litt rask for å slippe henne forbi her, for jeg glemte å slippe henne forbi først. Men vi freste oppe. Vi presser deg. Vi ses der. En liten ny vri på hele greien. Jeg hadde ikke å starte kameraet når hun var der. Eller vent på at henne skulle komme seg ut. Hun er ute. Borte. I hvert fall, hun er inne, hentet pakka, så vi skal bare få henne inn i bilen igjen. Og så blir det antageligvis en aldri sliten unboxing. Eller to, når vi kommer hjem. For at, ettersom jeg har lært, så er det 2 pakker. Og så må hun tilbake. I hvert fall, du er tilbake. Jeg er tilbake, ja. Anne er tilbake. Ja. Du har fått konstatert det. Du vet veldig det. Anne har kommet seg tilbake i bilen. Nei, for at jeg satt og pratet med kamera her i sted. Gjorde det, ja. Ja, jeg gjorde det. Og så sa jeg at... Du er enig. Ja, vi vil bestandig gjøre det. Slå ikke feil. Men da skal vi frese oss til Skrutvik, skal vi ikke det? Jeg tror det, for det pisker det ikke lenger til middagstid. Et svorsan senere, så er vi på Skrutvik. Ja. Ja, vi er det. Og med et svorsan senere, så kan vi se at klokka er 17.35. Og vi skal ha unboxing. Ja, det skal vi. Anne ordknapp som vanlig. Det ble kaldt i nakken her. Kaldt i nakken? Sny! Kaldt overalt. Inkludert nakken. Vi ses på innsiden der det minner kaldt. Langt varmere inne. Jep, absolutt. Du er... Og tørrer. Ja, tørrer, så nå er du ikke så ordknapp her. Nei, det er ikke mer sny som det. Jeg har vært gående til noe sånn med noen varer og sånt i nevvann. Så jo da. Men du har fått pakket i dag. Jeg har fått pakket denne måneds glossy box. Det er jo egentlig et rart navn også, da, men glossy på norsk. Ja. Og boks med X, ser jeg. Jeg vet, de er britiske, eller... Den har blitt sendt til Sverige, da. Hvor sånn vi får den ut? Jeg sier det, vi er nødt til å lære oss svensk. Ja, vi er det. Sånn, flott at takk at du har. Og her kan du vist få en rabatt på HelloFresh, men de leverer ikke hit, så... Nei, og jeg går også ut ifra at det er et... Det er sånne reklamegreier, sier jeg. Ja. Fnattig tur. Lokk folk til å kjøpe. Men i hvert fall, det eneste som kommer på sånne ting er de som legger dem av. Det står på fransk.
Fransk leser vi ikke. Nei. vi skipper over det. Og så de her, min mislikenhet for det, denne typen ting er ekstrem. Men det er jo miljøvennlig. Ja da, det er papir. Men de må jo ha farget det svart på et tidspunkt, så jeg vet ikke hvor miljøvennlig det er da. Nei. Jeg får få det opp det her. Skal vi se. Ja. Her har vi Polar Ice Pure. Micellærvann. Sminkefjerner. Polarvaten. Ja. Og Dr. Babur. Hyaluronkrem. Spennende. Det er et sånn dyrt merke. Svindyrt merke, faktisk. Niacinamid serum fra... Aner ikke hvordan man uttaler det her merket. Jorgobe. Sikkert fransk. Brave New Hair. Hårmaske. Det trenger jeg. Hårmet ser ikke ut. Fikk du da sist også? Tror det var en balsam. Ja, det hadde du sagt. Og en Great Lengths mascara. Men de er veldig praktisk å bruke. Ja da. Med jojobaolje og castor oil. Jeg er ikke sikker på hva det er på norsk. Du skal jo si at det foretrekker Maybelline. Maybelline har en veldig god som heter Sky High. Men jeg har et par andre å jobbe med. Og that's it. Det var denne måneds boks. Jo, men det er noe. Ja da. Det er. Det er et lite serum. Skal du se, 15 milliliter, så det er en halv størrelse. Ja, det er det jo. Og 15 milliliter, så det er også en reise størrelse. For det meste reisestørrelse, det er en full size. Men, skal du tro hva... Nei, jeg kan være det samme. Frise og alt mulig sånt. Du betaler 150 kroner for en sånn boks. 155 kroner, får den en gang i måneden glad og fornøyd. Får testa litt nytt med det. Jo da, om ikke annet. Det er jo praktisk. Slapp å kjøpe de til full pris. Og. Ja, altså, til nå så har jeg faktisk brukt meg gjennom en del av det jeg har fått, så jeg er glad og fornøyd. Jo, men det er det viktigste. Men du har også fått boks? Jeg har fått en matt i boks. Den er matt. Den er ikke noe glossy med den. Men jeg ser også at posten av vår har hent igjen. Ja, på begge siden. Ja. Ja, jeg ser det. Det ser ut som det er et eller annet som har... blitt trøkt opp der. Trøkt opp. Enten på i hullet eller noe. Pneumatisk. I hvert fall så er det den nymoderne. De er sånn, floppen. Jeg vet ikke om de er så nymoderne, men de før i tiden så versker det ikke. Jeg må åpne den gang igjen. Da får du mer fart når du skal over labelen på din, så bruker du som oftest versk. Bare se på dette. Det er verska. Ja. Men innholdet i dette er vel kanskje mer bruks for oss begge? Ja. Det er noe vi har planlagt i det langsammelige. Vi har faktisk pratet om det her i flere år. Og det er terrakottapotte. Vi har kjøpt oss to terrakottapotte, som vi skal ta... Har vi nå da? Ser du nesten ut som terrakottapotte? Ja, de er det faktisk. Så ser jeg de her to gule øynene som stekker opp. Ja, ratata deg, Eske, og ja, du kan få lov til å ha den på gulvet og kose deg med den. Neida, det er selvsagt ikke terrakottapotte. Det er... plantepott. Neida, det er... Vi prøvde termos her om dagen. Termon. Og dette er termos. Dette er mattermoser som vi skal ha på tur. Som du har... kan ha lapskaus, suppe... Gryterett. Vatten. Varme kjøttkake. Eller fiskekake. De skal stekes, så jeg vet ikke hvor bra det er da. Eskekake i brun saus. Jeg går ut på dette med akkurat det samme. Hvorfor var de opp ned? Jeg vet ikke. Det må du ta opp med Hvitfors. Det er der vi kjøpte. Ja. Hva de koster? Jeg husker ikke, men jeg kan finne det frem til i morgen, og så er det plass til å hive opp en pris der. Der? Ok. Jeg går ut på å se deg i redigeringen, og hvor der er han egentlig som satt han ned. Hvorfor har han rattet da? De skal i hvert fall være samme som de kaffetermosene som vi kjøpt fra termos. 9 timer med varme, eller 14 timer med kaldt. Så fantastisk bra å ha isbetter med seg på tur. Ja. Det må prøves. Ja, det skal også ligge en skje oppi der en plass. Inni da? Ja. Kanskje. Som en brettbar skje som man kan bruke til å gjette med. Ja, jeg ser det, i lokket. Ja. Det var jo egentlig steikende smart. Sånn, ja. Veldig smart, faktisk. Det var en ting som jeg tenkte litt på. Vi må jo ha en spork eller et eller annet sånt.
Jeg tror kanskje jeg vil foretrekke en spår at denne ville vært plastikk, sånn at man ikke skraper opp innsiden. Nei, jeg tror det mener at du skal helle innholdet i lokket, og så skal du bruke lokket til å ete ut av. Å, herre mann. Det er han. Mm-hmm. Jeg vet vi skulle ha porsjonskontroll, men... Hva var jeg sa her om dagen med pizzaen? Hvorfor forsyne seg med to små porsjoner, eller flere små porsjoner, når du kan forsyne seg med flere store porsjoner? Vi kan jo også ta med de gigantiske folderkøppene våre. Jeg skulle ikke si det. Vi har vel alltid parafonalia nok til å klare å komme oss gjennom det. I hvert fall, disse kommer til å bli testet på bloggen. Til å begynne med, så blir vi sikkert å teste en eller to ganger og forklare litt om de, og prate om de, og kose med de, være snill med de, gå tur med de, og alt mulig sånt. Plukke opp etter de når de har rota. Jeg vet rett og slett. Det var muntet på han. Men, i all hovedsak så er dette et sånt som blir testet i bakgrunnen, som dere egentlig ikke ser så veldig mye mer til. Vi blir sikkert, på grunn av at dette er noe som man, vi bruker å inkludere at vi et på ture, så... De første par ture, så blir vi sikkert å oi, oi, om det er en termosene, og så blir det mer om hva innholdet i termosene. Det er nesten det jeg vil tippe. Det står jo hvert... Ja, her står det. Includes spoon. Ja. Og der kunne det gå galt, for det står på fransk under. Og det er kun ett ord jeg kan bruke, jeg må bruke på fransk, og det er mayday. Oui, oui. Nei, du vil aldri få meg til å si det. Du får heller ikke til å si det korrekte måten å si Citroën på, for Citroën i Norge er så... feil som det overhovedet er mulig å si noe. Men med og fransk. Nei, går det ikke så veldig godt overens. I hvert fall, knakende bra termoser. Det eneste jeg kan si om de her termosene, og eller, uansett ting som du har med deg på tur, pass på, for det her er et fantastisk produkt. Kjempebra. Så du fyller den opp med godsaker og sånt, og så går du på tur, og så et du, og så har du veldig mye døvvekk når du ikke skal hjem. Har du med deg en pakke med pølse fra Gilde, så veier plastikken veldig lite, og du blir mett i tur der også. Bak der nest, for at du må lage et bål, men det er trangere sett, men vi prater ikke så nøye om den logikken der, for at i mett stille sinns er det bedre. Teknisk sett så er vel den turmaten fra Real det beste. Jo, det er også det dyreste, vil jeg tippe. Ja. Men, det var unboxingen, det vi skal ta her nå, holder oss på matsporet, men akkurat der skal jeg ha kamera tilbake, så skal vi piske ånden på kjøkkenet, for i dag er det torsdag, og hvordan dag er det? Takk og torsdag! Takk og torsdag! For nå når klokka er blitt 18.23, ganske nøyaktig, så er du i full drift. Ja. Yep. Og hele grunnen til at vi skulle ha taco i dag er ikke bare for at det er taco-torsdag. Nei. Nei. Men jeg fikk tak i taco-skjell. Jeg klarte å lure deg til å kjøpe taco-skjell. Ja, og vi har vel pratet om det i ganske mange år. Ja da. Jeg liker meg ikke skjellene for at de smuldrer så vanvittig. Jeg synes man plages mer med de enn noe annet. Smaken på skjell er best. Ja, absolutt. De smaker bedre. Ja. Men det er mye verre å gjette. Ja, det er det. Og så har du saus og sånne ting på, så renger jeg ut, og så setter du med fanget på ikke tur saus, og... Nei, men, det er bare helt forferdelig. Sånn cirka en gang hvert femte år eller noe sånt, så hender det seg at vi får et innfall at vi skal ha... skal ha taco-skjell-system for taco-raps. Når Anne er flenk, så er Anne flenk. Og det Anne har vært flenk med i dag er å lage taco. Det Anne har vært litt mer liberal på er at det er skjell i stedet for... lefse. Det skal i hvert fall bli steikende spennende. Det er år og dager siden. Jeg tror Anne sa det var 5 år, men jeg tror det er langt lenger siden enn 5 år siden vi hadde taco med skjell. Så vi har noen lefse liggende på lur i tilfellet vi blir plaget så mye, for da du smuldrer og så går man og henter sånne lefse i stedet for. Hva gjør jeg til det som blir å skje? I hvert fall, vi skal sette oss ned og etter salat, ost, alt mulig sånt, skal gjøre supert bra. Og så skal vi se litt på Game of Thrones, og klokka kan jeg si at den er blitt 18.55, så jeg vil tippe at dagen er over og ut for våres del. Og da ses vi igjen i morgen. Så med det så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen. Hva du holder på med? Jeg har ikke lyst til å prate om det. Svarten skjellene. Ikke noe artig. De smaker hos leikene godt. Ja, teksturen er fantastisk i lag med resten. Men... Du er jo glad for at vi kjøpt lefse. Jeg er veldig glad for at vi kjøpt lefse, hatt.